Jeg tror jeg bare har fått sånn 5 timer søvn i dag, og jeg trenger 8 for å overleve. Aller første, jeg skal røkle på meg, og så tror jeg jeg skal enten lage meg kaffe eller varm saft. Siden det legit minus 40 grader ute, så skal jeg gå med dette. Sykt kreativt. Fleecejakke fra Fila og vanlig. Nei, det her ikke vanlig bukse. By the way, dette her bare en morgenrutin-video for videregående, fordi jeg har på videoene. Jeg stod opp sånn 5:45. Vanligvis så står jeg opp 6:00. Men det betyr bare at jeg har sånn litt ekstra tid. Jeg var egentlig ikke trøtt i det hele tatt. Jeg bare våknet. Nå er jeg tilbake på rommet mitt, og nå skal jeg sminke meg. Det aller første jeg gjør er å fikse brynene mine. Egentlig så er ikke det å fikse, jeg bare ødelegger dem fordi de ser stygge ut hver dag. Og så det neste og det siste er at jeg skal ta på mascara. Så enkelt kan det bli. Jeg har egentlig bare lyst til å legge meg ned i sengen igjen og sove. Nå må jeg opp og finne ut hva jeg skal til lunsj. Selv om jeg vet at det mest sannsynlig bare blir skive med brun også. Dette må seriøst være den minst kreative lunsjen jeg har hatt hele dette halvåret. Jeg bare prøver å se det her. Det går sikkert fint. Bare på grunn av at jeg stod oppe sånn et kvarter tidligere, så har jeg sykt mye bedre tid. Vanligvis kunne jeg ikke bare stått meg ned og sett på serie. Dette her er andre dagen på at jeg blir kjørt til skolen. Jeg ble sluppet av, så jeg kunne ta bybanen til skolen. Jeg sovnet i bilen. Nå må jeg ta bybanen sånn 3 stopp, og så er jeg på skolen, så kan jeg sove der. Ok. 10, 11, 12, 13, 15. Nå er jeg på skolen, og så prøver vi å gjette hvor sent læreren vår kommer. Den som har riktig tid vinner. Jeg satser på at 15 minutter vinner, for det er det jeg har bedt av. Om alle har feil, så gir vi det til læreren vår. Eller tilbyr det til læreren vår. Om 1 minutt så er det min tid, og det ser ikke ut som læreren kommer. Nå er det mitt minutt som holder på, og hvis ikke læreren kommer nå, så har jeg tapt. 10 sekunder igjen før vi bytter til Sigrid i sin tur. Tapte jeg. Da vil jeg legge inn noe nytt i potten. Det er ikke sånn det der fungerer. Jeg legger inn noe nytt. Du bare tar... Yes! Oi, jeg har på meg noen sånn type ansiktsmaske-greier, så det er derfor jeg ser sånn ut. Jeg bare tenkte å si det at jeg hadde egentlig ikke tenkt å laste opp denne videoen her, fordi han ble egentlig ikke noe særlig bra. Ikke at noen av videoene mine er bra, men jeg ble ikke noe særlig fornøyd. Pluss han varer bare i sånn 2,5 minutter. Det er jo ikke så gøy å se på. Jeg laster den opp uansett, fordi jeg filmet egentlig en annen video, men den likte jeg heller ikke, og da likte jeg denne her best, så da bare bestemte jeg meg for å laste opp denne. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier dette, for ingen bryr seg. Altså, det her, jeg er sykt elendig på det her greiene. Men, jeg skal ikke love noe, jeg skal prøve å laste opp video minst en gang i uken. Ikke at noen bryr seg om det heller. Ja, minst en gang i uken. Kanskje 2 noen ganger. Da hadde det vært gøy. Liker dere moodboardet mitt? Gear for life, man. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!